en tradisjonell elskeren i skapet sketsj. Ja, verden, hva som foregår her da? Foregår her? Det går ikke an å servere sånn gammel skapmat. Hva som er så gærent med det? Nei, det er ingen som gjemmer elskeren sin i skapet lenger nå, vet du. Hvorfor ikke det? Det er ikke plass til elskere i sånne skap lenger nå, vet du. Har du ikke vært på IKEA? Det er bare skuffer og hyller i sånne skap nå. Det kommer litt an på hvilken hylle man har hand på her i livet, gjør ikke det? Ha, ha, ha! Du, ikke prøv å være morsom, da! Pass jobben din, du. Nå skal dere få se hvordan dette her med mannen, hustruen, elskeren og skapet begynte en gang i tiden. Vi gleder oss! Kom inn! Nådige frue, her er jeg. Velkommen, kjære snekkermester Plank. Er vi alene, nådige frue? Alene i hele verden. Da setter jeg verktøykassa mi her, ja. Du kan ikke sette fra deg verktøykassa der, vet du. Hvorfor det? Han kommer til å snuble i den når han kommer hjem. Hvem er det som kommer hjem? Mannen hennes. Nei, han kommer ikke hjem. Han er jo i krigen, han. Det er jo det som er vitsen her, jo. Det kan bli fred når som helst. Ikke så lenge han har krutt igjen. Nei, men ikke bland deg opp i dette her, du da! Satan, må vi gjøre alt om igjen da? Må vi ta alt forfra, eller? Ja. Unnskyld. Hei! Hva er det for? Verktøykassa di! Og pass på redskapen din, gutt! Kan jeg få komme opp til deg, nådige frue? Nei, nådige smuka! Kom inn! Nådige frue, her er jeg! Hva er det for noe nå? Hvor er verktøykassa di nå? Jeg satt den der ute. Flink ut, du lærer fort. Kan jeg fortsette, eller? Jep! Er vi alene, nådige frue? Alene i hele verden. Krigen er slutt! Å, Gull! Min mann! En svær! Fort! Inn i skapet! Har du skap? Fort! Ja. Nå skal vi se om han er mer krutt igjen! Kom inn! Kom inn! Kom inn! Hallo! Hallo! Hvordan har du det? Det er bra! Å, min elskede mann! Å, min elskede hustru! Hei! Hei! Er vi alene nå? Alene i hele verden! Hva var det? Ingenting! Å, Gud, som jeg har lengtet efter deg! Og jeg har lengtet efter deg også. La oss gå til sengs. Ja! Ja! Å, han har mer krutt igjen! Hva var det? Det var mig. Hallo!
Hallo, hallo! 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 Hvordan har du det? Bare bra! Dette var for noe, da? Det var skapet! Skåpet? Som sang av nøys! Som nøys! Det var skapet som nøys! Men et skåp kan da vel ikke bli for kjøl? Har du ikke hørt om kjøleskap? Ah! Det var feil skap! I det andre skapet! Gisp! Oh, hva slags type er dette der? Et øyeblikk skal jeg se. Hjelp en mann! Og huttetu, som han ligner på snekkeren! Snekkeren? Ja, han som snekkeret skapet. Men hva gjør han inne i skåpet da? Han holder på med innredninga! Det er nå det blir skuffer og hyller og sånn! Jeg tror jeg begynner å skjønne etter greien her. Gjør det en mann som alle flirer at, som også uheldigvis er gift med et kvinnfolk som ikke kan legge seg uten at det har med seg en annen lags håndverker i senga? Hæ? Dette var for noe? Andre kjøleskapet! Nå er jeg møkkelig etter masse her. Ikke synger dem, og ikke danser dem. Men på fjernsynet skal dem. Amatører.